Hei, jeg jordmor Siri fra Alt for mamma. I denne videosnutten skal jeg snakke litt om hvordan du kan få babyen inn i maven til å bevege seg. Nå skal jeg fortelle noen triks for hvordan du kan få babyen inn i maven til å bevege seg. De fleste begynner å kjenne regelmessig liv en eller annen gang mellom uke 20-24. Og da er det ikke sånn at du behøver å kjenne babyen bevege seg hver dag, men fra ca. uke 28 så vil du kjenne det hver dag, og fra uke 32 rundt der, så vil du kunne kjenne igjen et veldig sånn mønster i babyens bevegelse. Du blir jo kjent med din baby ganske tidlig, men det er sånn at hvis den bryter mønstret tidlig, så bør du ikke være noe bekymret. Men føler du at liksom, nå er det lenge siden jeg har kjent et spark, så er det ting du kan gjøre. Du kan for eksempel holde hånden på den ene siden av maven, og så kan du dytte inn med den andre hånden, sånn at du på en måte dytter babyen litt inn i hånda di her. Og da vil den ofte bevege seg, da vil du kjenne små spark inn i hånden. Dette er jo noe pappa kan gjøre også, eller kjæresten din, for å kjenne på babyen. Og det gjør vondt for deg, det er ikke noe skadelig for babyen, det gjør vondt for deg hvis man gjør det hardt. Og da må man jo da selvfølgelig gjøre det løsere. Så kan du lage en skarp lyd, klappe, smelle igjen dører eller sånn, da vil ofte babyene slå ut med armene fordi de skvetter, og da vil du kjenne et spark. Men det mest vanlige er å drikke et glass kald saft. Da får du både sukker i kroppen som går nærmest rett over, over morkaka, rett over til babyen, pluss at det er litt kaldt. Det er liksom noe av det mer effektive man kan gjøre da. En god tid å kjenne etter babyens bevegelser, det er jo rett etter at du har spist et måltid. Hvis du legger deg nedpå da og konsentrerer deg om babyen, så vil de aller aller fleste kjenne bevegelser. Da ønsker jeg deg riktig lykke til videre, og tusen takk for at du har sett på. Hvis du vil vite mer om babyens bevegelser, så er det en egen video om det. Og vi har også fra uke til uke hvor vi snakker om babyens bevegelser og hvordan den utvikler seg. Ha en riktig fin dag videre!